Veldig, veldig bra. Det var lett å få hjelp og ganske enkelt, så det. Jeg går bare inn på frilansfinans.no og logger inn der, og så trykker jeg lagfaktura. Det kan jo ta alt fra 5 minutter til en halvtime. Da. Jeg bruker frilansfinans på 100%. Det koster ikke mye å bruke de. Slipper veldig mye av papirarbeidet selv, at de tar mye ansvar, de passer på at vi forsikret, og de, ja, sånn type ting. Å sette av flere dager til kun papirarbeid, det ikke det som interessant. Det som interessant for meg er å være ute og være aktiv og jobbe. Jeg heter Håkon Vestervik og jobber som tekniker med varesikring og kameraovervåking.